ser du. Det kan bli stående både i dag og i morgen. Ja, hvis ikke plutselig jobbsøkerferd. Jeg er jo ellers en meget uheldig dag å bli stående på. Ja, de vet jo hvilken dag det er i dag, Silus og jeg. Jeg har så meget å tenke på. Ja, det er så galt som det kan være. Se der! Der kom jo gamle Tobias! Kanskje han kan finne en utvei? Unnskyld, herre Tobias. Du må gi oss et godt råd. Her står vi. Det vil si, der står eselet, og det vil ikke flytte på seg. Og der står trykken, og den kommer ikke frem. Og der står politimester Bastian. Hey. Hva skal vi gjøre? Kanskje du vil spille vogn ifra? Nei. Det hjelper ingenting. Å ja. Ja, og nå, Silus, nå drar du vognen hit bort ved siden av eselet ditt. Nei, vi kan ikke. Ja, og så tar vi alle sammen i her, og så løfter vi eselet opp i vognen. Ja, kom igjen, Silus. Ja. Nå teller jeg til tre, så gjør vi det. En, to, tre og... Åh, så tungt esel! Ja, og nå, Silus, da kan du bare gå inn her og ta i dragene, og så kan du kjøre hjem gjesten ditt. Ja. Siffre? Ja. Ja. Det er Tobias, den vet du, har mitt råd til nesten alt. Ja, ja, ja. Det er å gjøre dyret bortsett. Nei. Nå må dere se opp og gi plass for... Jonathan! Kan du gjenta det? Ja. Ja,
Så har vi vel det da. Ja. Ikke at de er så ille likevel, blir bustete og svarte, det er de alle tre. Men kan de gjøre så litt så med vann, drepe litt på det, når de får vaske håret sitt og sett seg litt grann, da blir hele alle tre på sverdig innmatt. Se her kommer vaskefat og en megge, jeg mener mugger. Skrupp og såpe! Det behøves ikke det her, politimester. Vi får sette det her i kroken, Vida. Ja, så kan dere vaske dere, om dere får lyst. Ja. Og trenger dere mer vann, så er det bare å si ifra. Ja. Mange takk. Sudet ut! Nei, ikke noe! Vi prøver vi også. Vi har ikke tid, vi må slukke brannen først! Send opp bøtter med vann! Vann? Flere bøtter!